Dette Lars Vaular, norsk musiker, rapper og pappa. En som lever av å uttrykke seg. Nå har han fått et helt spesielt engasjement for en annen pappa, et annet sted i verden. En som også lever av å uttrykke seg, men som sitter fengslet og blir torturert for nettopp det. Skjebnen til samvittighetsfangen Raif Badawi i Saudi-Arabia opprørte Vaular så sterkt at den måtte bli med inn i musikken. Han står i mengden hver fredag morgen utenfor den saudi-arabiske ambassaden i Oslo. Musikeren Lars Vaular protesterer mot fengslingen av samvittighetsfangen Raif Badawi. Bloggeren fra Saudi-Arabia som sitter i fengsel for meningene sine og er dømt til 1000 piskeslag. Jeg er et menneske som har lyst til å uttrykke seg selv. Og jeg vet slett ikke lov til det. Det er helt umulig å sette seg inn, egentlig. Det må være helt grusomt. Hvordan skal du forklare det for barna dine? Jeg tror det var noe, en connection der mellom det at jeg nettopp hadde blitt far, kanskje. Oi, er det Pelle politibil? En dagligdags lek med sønnen, som Lars Vaular vet at fangen Raif Badawi ikke får med sine tre barn. Klarer å åpne. Klarer du å åpne den? Ja. Nå kan han hjelpe meg. Ja. Det er blitt musikk av engasjementet hans. Lars Vaular har skrevet en helt ny låt. Den handlet om ham selv, trodde han. Om det å bli pappa, og at barn alltid tror at pappa ordner opp i alt det vanskelige. Jeg begynte å høre etter på min egen tekst, og så skjønte jeg at det var garantert inspirert av Raif Badawi, det jeg hadde skrevet. Skal jeg ta den fra toppen? Bare? Ja. Ja, det er jo på en måte en sånn universell ting om at ting skal ordne seg. Eller folk sier jo, ja, men det ordner seg. Selv om de ikke alltid mener det. Og det er jo... Hvis jeg enklest skal fortelle hva sangen handler om, så gjør det. At det øyeblikket der du sier til noen at ja, men dette kommer til å ordne seg når du egentlig ikke tror på deg selv. Eller du sier det til deg selv. Det ordner seg for pappa. For det ordner seg alltid for pappa, liksom. Og så gjør det ikke egentlig det? Det gjør jo sikkert ikke alltid. Raif Badawi har allerede fått sine første 50 piskeslag, filmet skjult med en mobil. Straffen, 10 års fengsel, over 1 000 000 kroner i bot og 1000 piskeslag, har han fått fordi han skrev positivt om den arabiske våren og stilte spørsmål ved religionens rolle i Saudi-Arabia. Bloggerens familie har flyktet til Kanada, der forsøker konen hans å ta vare på de tre barna. Hvis ikke du har sett den filmen som ble laget med sønnen til Raif, det er en veldig, veldig rørende liten sak. Pappa, crois-moi. Je n'ai jamais cru que je vivrais sans toi. Je n'ai jamais cru que tu ne me réveillerais pas chaque matin pour aller à l'école, comme d'habitude. Je n'avais jamais imaginé ça. Tu es en prison loin de moi parce que tu t'es battu pour tes idées. Tu es une personne pacifique qui aime les gens et leur souhaite de bonnes choses. Pourquoi es-tu en prison, papa? C'est la question que je me pose chaque jour. For hans del startet det som et prosjekt for Amnesty, sammen med norske skoleelever. Og da Raif Badawi fikk vite om engasjementet i Norge gjennom sin kone, reagerte han sterkt. Det var første gang at Raif gråt.
i fengselet. Mm. Og han liksom innså at det var unge mennesker på den andre siden av jorden som ikke kjente ham, som hadde brydd seg om hans sak. Ja, jeg husker det veldig godt. Og det var det jo på en måte... Det er derfor jeg er her nå og enda følger med, fordi at det ble vanvittig ekte. Ute i det fri, med full mulighet til å uttrykke det han mener gjennom sin musikk. Det blir jo liksom plutselig heftigere når du setter det i konteksten av at det er en som ikke får bruke ytringsfrihet. Ja, SV har foreslått Raif Badawi til Nobels fredspris, og Lars Vaular, han vil fortsette å møte opp og protestere mot fengslinga av han.